Bra, här är vi igång. Yes, nu. Ska vi göra det tuffa. Tänk lite. Här står det Molde. Ja, Molde. I København. Sånn, fra til. Ok, den har vi taklet. Men så kan det stå fra Molde til Oslo. Og lenge nede kan det stå fra Oslo til København. Den skal vi takle nå. Den der i boks. Og det kan selvfølgelig stå Molde, Bergen og Bergen, København og et eller annet. Her reagerer vi bare hvis vi har likhet på fra og til. Men vi venter med til nå. Hvis flyet drar fra Molde, og dag og tid stemmer, så går vi inn her. Hvis til, eller flyet sin til, yes, da har vi funnet en løsning. Akkurat siste. Så jeg kjører det programmet her, så får jeg den ene løsningen akkurat siste. Sånn. Jeg bare tok denne der if-testingen i to if-setninger i stedet for en. Men, hvorfor gjorde jeg det? Jo, fordi at her kommer hun Else inn. Her har vi funnet et fly som går fra Molde. Men det går ikke til København. Som vi skal til, det går til en annen by, for eksempel Oslo. Det vi trenger å gjøre nå, er å spørre oss om det finnes et fly som går fra dette stedet her, Oslo, til København. Og det fine med det, er at vi har allerede laget den prosedyren som gjør det. Har vi det? Yes. Den ligger oppi her. Den heter Finn Rute. Else if, altså dette er situasjonen. Jeg går bort til caps lock igjen. Situasjonen nå er, flyet går fra Molde, men det går ikke til København. Da spør vi oss, finnes det en rute som går fra Molde? Nei, vi har allerede kommet til Oslo, fra Oslo. Og den heter flyruta i sin til. Et tilbytt fra, ja. For nå har vi kommet til Oslo. Hvor ligger navnet på denne byen her? Jo, den ligger i flyruta sin til. Det var fra, det var til. Nå spør vi, går det fly herfra, denne, til denne? Kommer, hvor skal vi? Jo, vi skal til, som er København, fortsatt. Og hva er tiden? Ja. Nå er vi selvfølgelig, vi fikser litt på tiden. For nå er ikke vi lenger klokken 6 om morgenen. Nå er vi kommet til ankomsttiden. Og den er flyruta i sin ankomsttid.
pluss 1 time. Tenk om jeg kunne skrive rett en gang. Men går det bra å bare legge til en her? Blir det en dag, en? Jeg er i tvil. Det går i hvert fall ikke bra å skrive den der. Så her må vi ut og lære litt. Ja, kom opp. Tregt nett vi har. Nei, jeg skal holde på sånn, så gidder ikke jeg. En tone nå setter dateAdd. Yes. Fra, nei, dateAdd, nei, det hjelper ikke. Ja, men jeg må inn på Google og vite litt mer om. Ok, intervall, number, date. Ha, hour skal det stå. DateAdd, hour. Og så skal det være number, 1. Hva har jeg gjort her? Hvor jeg sier at jeg skal fra Molde til København. Jeg har funnet et fly som går fra Molde til Oslo. Ikke til København. Og så spør jeg, finnes det noen flyruter fra Oslo, mitt tilsted fra den første flyruten, til København, ved ankomsttiden for Oslo pluss en time, som vi forlanger at du skal kunne nå neste fly. Jeg tror egentlig SAS tyner den inn under en time, men i vårt tilfell, vi kan skrive 45 her, og så skrive N for minutter da, når det går til fint. Men vil ikke det på, uansett hva slags fly du tar, vil ikke det bare bli plusset på en time? Du får lengre tid der. Nei, altså poenget er at hvis dette Oslo-flyet, sier det går klokken 7 fra Molde, så lander det i Oslo klokken 9, så vil ikke du vurdere København-fly som går før klokken 10. Altså du venter den ene timen. Det er for å skulle komme av og hente bagasje og flytte igjennom og sånne ting. Ja, men hvis du reiser fra Tromsø, så tar det kanskje en og en halv time til Oslo. Ja. Da vil du bli feilet. Nei. For vi tar ankomsttiden her. Ja. Så hvis du reiser fra Oslo klokken 7 om morgenen, og det tar 2 timer til Oslo, da vil den være 2, og så legger du til 1, så får du 3 timer. Ja da, nei, det, derfor har vi med den. Og det er ankomsttiden fra Molde-Oslo, eller fra Tromsø-Oslo. Men det som er det store poenget her, er at i stedet for å begynne å lage en ny rutine som gjør akkurat det, vi har jo en rutine, den heter flyruta den. Og hvis den kommer tilbake med tru, så har han funnet en vei til København. Det kan hende, det er Molde, Tromsø, Tromsø, Oslo, Oslo, København. Hva vet vi? Men vi er blaffen i det nå, vi bare godtar det. Hva skal vi gjøre når vi har funnet en løsning? Jo, da skal vi fant, skal det stå her, legg inn denne. Og her kommer mine løsninger til rett. Ok. Antall løsninger er antall løsninger pluss 1. Jeg kopierer hele skiten derfra.
Det kommer ikke til å gå bra. Antallet er noen lik. For det er ikke sikkert. Sånn, her kan jeg legge 1, 2, 3, 4, 5 løsninger. Og så går vi inn denne ruten her. Og sier finn ruten lik tru. End. Og da tror ikke vi trenger å få sett det. Men vi har et problem. La oss si, ta det eksempelet, Molde-Oslo, Oslo-København. Den er fra, den er til. Fra Oslo til, fra Molde til Oslo. Vi har funnet ut, vi skal fra Molde. Første flyruten her går fra Molde, flott. Avgangstiden passer. Vi skal til København. Niks. Får vinne inn hit. Og så sier vi, hvis Finn fra Oslo til København, med ankomsttid og sånne ting, så har vi funnet en løsning. Ok, så sier vi antall løsninger pluss 1. Sånn. Vi legger inn den. Vi har altså Oslo, København. Kjempefint. Og dimmer og legger inn alt sammen og går tilbake et nøye, tror jeg. Så kommer vi tilbake hit. Og der er vi i Molde, Oslo. Og denne returnerer tru, så legger vi til en løsning til. Ikke det vi bør ha. Vi vil ikke ha enda en løsning. Molde-Oslo. Vi vil at Molde-Oslo skal kobles inn på den. Det må vi fortelle om. Så derfor så sender jeg inn en byref her. Den skal jeg returnere tilbake. Løsning S-integer. Og så sier jeg her, bare legger inn en løsning. Og kan den, ja. Og så må jeg sjekke om jeg har en løsning fra før. Hvis vi ikke har noen løsning, da er den lik null. Dette skal vi se på når vi kjører det programmet. Poenget er at jeg må passe på å ikke legge på en løsning for hver eneste flight. Derfor må jeg ha en kontroll her. Og hvis jeg finner en løsning til København, og løsning er lik null, så oppretter jeg en ny løsning. Hvis ikke, jeg kommer tilbake hit, så sjekker jeg på dette løsningsnummeret. Øker antall med 1, legger inn det nye rutenummeret, returnerer tru. Så må vi ha siden jeg kaller denne her, så må jeg legge på en løsning der også. Og så må vi si at løsningen gikk null. Ibøy. Bra.
Vi fikk den, Molde til Oslo, avgangstid. Men vi glemte å legge på København. Hva? Men det var direkte. Og ja, Oslo og København til øverst, det er riktig. Det er jeg som ikke følger med her. Hvorfor fikk ikke vi direkte ruten nå da? Oslo-København står øverst, det fordi at vi har vært litt, så vi fikk jo det til det her, men det bare en liten detalj. Når jeg legger inn den flyruten her, så legger jeg den inn bakast. Men jeg har jo legget den inn i motsatt rekkefølge, for jeg kan ikke legge inn den, jeg vet ikke, jeg kan ikke legge inn Molde-Oslo, for jeg vet ikke om det er løsningen før jeg har funnet Oslo-København. Så derfor må jeg legge den inn baklengs, men det fikser vi fint. Fordi at vi sier her, nei, den gjør vi ikke. Vi bare legger inn plass vi. Hvis den er gått til 1, så får vi 1 minus 1 er 0. Den finnes ikke, så vi må sette 2 der. Og så må vi si at ruta av 1 er lik i. Med punktum foran, og så må vi finne ut at n er definert. Det var den ikke. Fikk ikke vi denne der direkte ruten litt til? Jo, kanskje han var der, vent litt. Da, skal vi også kjøre der nå? Kom igjen. Hjelper ikke. At det kanskje, uff, det av og til når det står en sånn debuggingsmodus. Hjelper ikke. Trykk det på den. Tenk på det en gang til. Hva har vi gjort feil? Så her. Det her er i hvert fall direkte fly. Hvorfor det direkte fly? Jo, fordi at fra og til vi har truffet på samme flyruten. Øker antall løsninger med 1. Det er greit. Og her sier vi hvis inngående løsning er lik 0. Øk antall løsninger med 1. Setter den til løsning. Antall økes med, ja, vi kan, men det er bare en liten detalj. Vi må sette den antall til 0, for sikkerhets skyld. Ok, så øker vi med 1 der. Vi redimer
Vent litt. Ja, en løsning er. Åja, den der er litt farlig å gjøre der. Vent litt, nei, den skal her den. For her er det antall gutter, skal vi se. Den var rett den. For det er for denne løsningen, så øker vi antall løsninger, eller antall ruter med en. Og si at denne her er blitt 2 da. Da sier vi at ruta 2 er lik ruta 1. Ruta 1 er lik i. Det er bare en måte å gjøre det på det her. Vi får kjøre. Ok, vi har 8 ruter. Den første går fra, vi skal fra Molde, og der har vi en fra Molde. Og avgangstiden ser grei ut til i Oslo. Ikke København. Dette første flyet gikk ikke til København. Så spør vi om det finnes et fly fra Oslo til København med de tidene og så videre vi har. Og hvor går vi nå? Jo, nå går vi til funksjonsheter finrute. Og merk, nå får vi en ny utgave av finrute med nye parametre. Tenk på det her som en prosedyr som lå et annet sted, som er finrute 2. Det er ikke verre enn det. Ok, fra Oslo til København. Vent litt. Dette er en feil, selvfølgelig. Nettopp, for vi slår jo selvfølgelig fra Oslo-København, og slår til på denne her, den. Nei, for det første flyet gikk ikke til København. Men jeg ser poenget her. Bare stopper jeg. Nå, det er greit nok at vi fra Molde til København, da slår vi til den, men vi slår også til fra Oslo til København på den. Både fra og til er likt. Så øker vi antall løsninger med 1. Greit. Vi setter antall lik 1 og legger inn rute 1, og vi returnerer tru. Det vi må gjøre her, det vi må si at løsning er lik antall løsninger. Sånn, for det vi treffer jo alltid på en rute derfra og til er lik. Nå kan det her stemme. Nå skal vi kjøre det på nytt igjen. Ok, vi drar fra Molde til Oslo. Klokken 7 er i Oslo klokken 8. Vi drar fra Oslo til København klokken 10. Det holder. Kommer dit 11.40, 800 kroner på hver tur. Det eneste spørsmålet vårt nå er den der direkte flyet. Hvorfor ikke vi får med det? Vi kan jo fikse prisene. Prisen er lik prisen for denne flyruten.
Ja. Plus. Da wir unten pissen. Muss ich ohne Utskriften nicht gehen. Nein, ich kann noch ha Samnetpris in den Texten uppe här. Ja, vi samlar prisen, så det är grejt. Men hur får vi med den här direkta flyget? Låt oss se lite på datanivå igen. Sju, nej, det är klockan sju. Ja. Jeg begynner å forstå hvorfor vi får med den. Fordi at hvis vi hopper ut her. Den er nok ikke rett. For vi må gå og se om det er flere løsninger. Så her finner vi Molde, Oslo, Oslo, København. Og så sier vi flott, exit function, ferdig. Nu. Ja, jeg tror kanskje jeg glemte denne her. Ruta N, det gir meg en indeks til flyruta. Men jeg skal ikke ha flyruta sin pris. Nei, vent litt. Det skal ha. Jeg skal ha løsninger i sin pris. Dermed søker jeg fra Molde til Oslo. Det er den. Samlet pris 1600 for Oslo til København. Klokken 10. 1140 København, 800. Her får vi noe samlet tullpris. Det var den. Ja, jeg oppgir samlet pris to ganger. Det er ikke noe dumt det da. Og så får vi den der. Klokken 7, samlet pris 2000. Og så kan vi fikse litt på det her, for mellom hver løsning. Så kunne det kanskje være greit å ha en blank linje. VB New Line. Sånn. Hvis vi starter kjører på nytt igjen, får vi en blank linje der. Denne samlete prisen kan vi jo ta vekk hvis vi ikke vil. Bare den en gang. Og så kan vi begynne i flyrutene våre. Og så lar vi det gå fly fra Bergen. Kopiere. Klokken 17. Oslo 17.40. Og så lar vi det gå et kveldsfly til København fra Oslo. Det går klokken 19.
0, ups. Og er fremme 2040. Ha, nå har vi lagt inn flere data. Da har vi... Ja, vi må ha noen... Hvorfor Oslo til København? Jeg tror ikke jeg. Er det en... Nei, vi må sjekke det her. Jeg bare lurer på om jeg scroller bare på denne her. Da tror vi det kommer til å se bedre ut. Denne er litt rar. Det skal stå fra Molde til København, sant? Jo, det er sted. Så vi har fått den turen via Bergen, men vi har noe tull, men det der er der. Jeg tror ikke helt den, for det virket jo i sted, skal vi se. Åja, det var den der... Nei. Vi har gjort en liten endring her som... Du vet ikke, det er utskrift? Nei. Skal vi se. Det er en direkte fly som skaper oss problemer da. Fra... Og vi til... Antall løsninger direkte... Nei, det her er ikke en rett direkte fly, det er vi... Det her er noe tull, skjønner du, at vi legger inn noen gale data. Skal vi se. Antall løsninger. Så legger vi inn antall og pris. Første flyrute. Og så går vi videre til neste rute. Det høres fornuftig ut. Og her har vi en indirekte løsning, og da vet vi første gang vi traff, når vi kom til København, så la vi inn løsningen her. Når vi kommer tilbake hit, så er det fordi at vi er på vei Molde-Oslo, Oslo-København. Øker antall med 1. Prisen er grei. Åker den og legger inn den nye ruten først i listen. Er det utskriften vi roter med da? N sin fra. Det er den N som er en for liten, tror jeg. Antall ligger 1. Da
1 er lik i. Det må være greit. Ja, vi får heller studere det her neste gang. Det er en liten feil her et eller annet sted. Men det som er poenget her, som vi må holde litt sånn tunga bein til bunn. Jeg kaller min egen rutine her, den jeg er inne i. Det heter rekursjon. Men du kan nett tenke på det her. La oss si at vi kaller fin rute 2 her. En annen prosedyre. Når den kommer tilbake, så er vi her. Akkurat som om vi hadde kalt fin rute 2. Det eneste er at denne går opp til oss selv igjen. Men med de nye verdier som går inn, så når vi kommer tilbake hit, da vet vi, poenget her er at vi vet at den løsningen er vært satt. Vi har fått et løsningsnummer, det fikk vi herfra. Og så legger vi inn det, og så går vi tilbake igjen her. En liten detalj. Hver gang vi tar en ny flyrute, så må vi sette løsning til 0. Da tror jeg at dette her kan begynne å stemme. Nei, faen nå. Nei, det går selvfølgelig ikke an. Nei, det var jo fullstendig ulogisk. For det her skjer jo hver rutine. Nå er det skal sette løsning til 0. Det er ikke der, for da har jeg funnet første løsning. Problemet er at på et visst punkt har jeg kommet til København, jeg har kommet tilbake til Molde. Dette er til fra Oslo til København, fra Molde til Oslo. Aha. If nå er vi ferdige med denne løsningen her. Ja. Det er en billig løsning. Når jeg kom helt tilbake til Molde igjen, da setter jeg løsningen til 0. Og jeg håper at den virker. Nei. Nei, jeg må se på den neste gang. Jeg får denne Oslo-København hele tiden, den vil ikke ha. Det er nok sikkert bare en liten detalj. Nei, jeg saver den her, og så tenker vi litt på det, og så fikser vi det her på mandag. Skal vi gå gjennom det og se hva som egentlig skjer, for det er da dere forstår rekursjonen. Vi kjører det her bit for bit, skal vi lage noen veldig enkle eksempler først med data, og så se hva som skjer. Skal vi stoppe den videoen? Ja, flott.